Nå er det jo snakk om å bli sittende igjen i taket. Jeg tror det går greit. Nei, jeg kommer ikke til å dø. Vi får se. Da kjører vi. Lykke til da, gutta. Ned til gulvet med mor i første ende. Sånn til første ende. Han gjør det så lett, folkens. Det er to ting jeg har klart.